Da åpner vi festen! Da, folkens, vil vi takke for en fantastisk festival. Vi er stolt å kunne si at i år så var det rekord på rekord på rekord. Det har vært en fantastisk festival. Vi har hatt rekordmange besøkende. Vi har rekordmange inne på smakstorget, rekordmange utstillere. Vi har hatt doble avganger på vintorget, og vi har hatt en haug med flotte arrangementer rundt på restaurantene. Folk har koset seg, smakt, smattet og nytt vin i flere dager til ende. Vi er utrolig glad. Vi ses neste år. Det blir festivalet også. Velkommen.